men Espen da. Han slenger fra seg overalt. En grøtsleiv. Og en bolle. Å, fytti! Nå har han vært ute og kappspist med troll igjen. Det er jeg helt sikker på. Den her får han ta og vaske selv, for det gidder ikke jeg. Forresten, har dere hørt eventyret om den gangen Askeladden kappåt med trollet? Det var en gang at Askeladden var ute og hogget ved i skogen. Og rett som det var, så kom trollet. «Dersom du hugger i min skog, skal jeg drepe deg!» sa trollet. Men i sekken hadde Askeladden en ost. Mozzarella eller noen blåmuggost, tror jeg. Men jeg er ikke helt sikker. Samme det. Uansett, han moste den sammen i hånda si og skrek til trollet. «Tier du ikke still, skal jeg klemme deg, som jeg klemmer vannet av denne hvite steinen!» sa han og klemte til. «Nei, kjære, spar meg! Jeg skal hjelpe deg å hugge jeg, gutten min!» Han ble veldig redd da han så hvordan Espen klemte til denne steinen. «Det er greit», sa Askeladden. «Men jeg er fryktelig sulten, så jeg må ha meg en matbit først.» «Ok», sa trollet. «Vil du være med hjem til meg? Det er nærmere til meg enn det er til deg.» Askeladden ble med. Og da de kom hjem til trollet, skulle han fyre i peisen, mens Askeladden skulle gå etter vann til grøtgryta. Men det sto to jernbøtter der. Så tunge og store at han ikke orket tanken på å bære de. Så sa han. «Det er ikke verdt å ta med disse fingerbøllene. Jeg går etter hele brønnen, jeg.» «Nei, kjære vene», sa trollet. «Jeg kan ikke miste brønnen min! Fyr i peisen, du, så skal jeg gå etter vann!» Da han kom tilbake med vannet, kokte de opp en svær gryte med grøt. Så fikk Askeladden en lur idé. «Vi skal ikke kappe etter litt, da?» spurte han trollet. «Å ja!» Så satte de seg til bords. Men Askeladden lurte seg til å ta skinnskreppen og knyte foran seg. Og så øste han mer i skreppen enn han spiste selv. Da det var fullt, tok han opp kniven og skar hull i skreppen. Etter de hadde spist en god stund, la trollet bort skjeen. «Å, nei, nå orker jeg ikke mer», sa han. «Åh, du skal ete», svarte Askeladden. «Jeg er ikke halvmett engang, jeg! Gjør som meg, så spiser du så mye du vil. Smaker bedre attpåtil.» «Men gjør ikke det vondt da?» sa trollet. «Nei da», svarte Askeladden. Luring altså. «Veldig god grøt.» Og trollet gjorde som han sa. Og dere kan jo tenke selv hvordan det gikk. Jeg tror han fikk ganske så vondt i magen sin. Og Askeladden tok med seg alt gullet og alt sølvet til trollet med seg hjem. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Og nå skal jeg gå og finne Askeladden, ja. Og be han ta og vaske denne skreppa si. Æsj av meg. Ha det godt, da. Askeladden! Å, fytti! Gammel grøt! Æsj! Forresten, holdt på å glemme en ting. Hvilket eventyr vil dere høre neste gang? Legg inn en kommentar under, så skal jeg sjekke det ut. Ok? Ha det bra!